Kjære dere, nåde være med dere og fred fra Gud, vår Far, og Herren Jesus Kristus. Amen. Det er julaften, og som dere ser så er vi i Oppsal kirke. Vi skal få juleevangeliet malt for øynene våre. Barnet i krybben, Josef og Maria, hyrdene og englene. Og så får vi nå hjelp til å åpne oss for noe som er godt. Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne første innskrivningen ble holdt
mens Quirinius var landshøvding i Syria. Alle dro av sted og la seg innskrive, hvert i sin by. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ætt. For å la seg innskrive sammen med Maria, som var lovet bort til ham, og som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn, den førstefødte. Hun svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke husrom for dem. Det var noen gjetere der i nærheten, en som var ute på marken og holdt nattevakt over flokken sin. Med et sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble overveldet av redsel. Men engelen sa til deg, vær ikke redde. Se, jeg kommer til dere med båd om en stor glede. En glede for hele folket. I dag er det født en frelser i Davids by. Han er Messias, Herren. Og dette kan dere ha til tegn. Dere kan finne et barn som er søt og ligger i en krybbe. Med ett var engelen omgitt av en himmelsk hærskare som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker Gud har glede i. I Oppsal kirke har vi en nydelig julekrybbe. Jeg var med å sette opp denne krybba i år også. Helt på slutten av denne julekrybbedugnaden så ble jeg helt alene igjen her i kirka. Og da gjorde jeg noe som jeg aldri før har gjort. Jeg begynte å snakke med Josef og Maria, de tre vise menn og hyrden. Og jeg sa også noe til det lille barnet som lå i krybba. Krybba er som sagt nydelig, men jeg la merke til at Josef og Maria og hyrden og til og med det lille barnet var skadet. De vise mennene hadde mistet en finger. Hyrden hadde et stygt merke i panna, og kjolen til Maria, ja, den var merket av at det var noen rotter som hadde vært og spist på den. Og Jesusbarnet, det hadde noen stygge sår på ryggen. Jeg begynte å trøste hver enkelt av dem. Men da hørte jeg en stemme, et underlig svar på alle mine tanker. Ta det med ro. Dette er realitetsorientering. Det er slik det er. Alle mennesker er merket og har noen merker og får noen merker i løpet av dette livet. Noen er veldig merket og noen er ganske usynlige, men alle er merket. Og så blir stemmen borte. Denne jula vil jeg gi dere et bibelvers. Hos profeten Jesaja, kapittel 41, vers 10, så sier Gud til oss. Vær ikke redd. Jeg er med deg. Se deg ikke rådvill omkring, for jeg er din Gud. Jeg gjør deg sterk. Jeg hjelper deg. Og jeg holder deg oppe med min frelserhånd. Budskapet som profeten kom med har i tusenvis av år blitt gjentatt. Og det har blitt forkynt inn i stadig nye situasjoner. Og opp gjennom årene så har dette budskapet skapt håp og trøst i menneskers liv. Vi feirer jul. Gud kom til oss. Guds egen sønn ble født som et menneske. Og da nyheten om at Jesus hadde kommet, ble noe av det samme forkynt som profeten forkynte for mange, mange, mange år tilbake. Frykt ikke. Jeg kommer til dere med et budskap om en stor glede. En glede for hele folket. I dag er det født dere en frelser. I Davids by, han er Herren,
Han er Kristus. Det var hyrdene på Betlehemsmarkene som fikk høre dette budskapet først. Og i lyset ifra julens budskap, så blir det svært så meningsfullt for oss som er merket av livets stormer og uvær, å ta imot dette budskapet. Vær ikke redd, for jeg er med deg. Se deg ikke rådvill omkring, for jeg er din Gud. Jeg gjør deg sterk, og jeg hjelper deg og holder deg oppe med min frelserhånd. Nå skal dere få lov å gi en gave, pengegave, og da må dere gjøre det ved at vi tar opp et offer på VIPS. VIPS nummer 92020. 50% av pengene som dere nå gir, går til kirkens nødhjelp. Og den andre 50%, den går til Oppsal menighet. Vi ber om et godt offer. La oss be. Kjære Gud, takk for at vi får feire jul med lys og glede og gaver. Hjelp oss til ikke å glemme at det er du som er den store gaven. Takk for at du har gjort det sånn at hver den som tror på deg skal ha evig liv og være sammen med deg bestandig. Vi ber om at flere må oppdage deg. Få lyst til å være sammen med deg og leve i troen på deg. La oss så sammen be den bønnen som Jesus selv har lært oss. Vår Far i himmelen,
La navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.